Birkeland. Sauda. Skogeland. Ole Tore Rogne fra Beitostølen. Sigbjørn Hegge fra Skammestein. Hva har du smørt med da? Jeg har smørt med VR55 heter den. Klistervox. Har du gått for aldri smørt som før? Nei, det første gangen. Mange mil har du I beina før du begynner å gå nå? Nei, det vet jeg ikke. Det bare turmil. Hyggelige turmil, så må vi se hva dette blir I dag. Da. Hvordan planen for løpet? Nei, det å starte hardt og auke på. Skal jo få medvind ut på dagen. Det blir bra. Planlegger du å smøre om, eller? Nei, nei. Jeg har ikke tid til å stoppe. Full fres. Gudbrand Berg. Hegnes. Kjetil Presterud fra Beitostølen. Berit Kjessing, Beitostølen. Det mest profesjonelle teamet, det det du som har, Kjetil. Kan du fortelle her, her kommer noen og bærer skia dine? Ja, det slik å være teamsjef. Noen melder en på et slik løpset der, så minst en kan gjøre bære skia opp hit, synes jeg. Har du gått mange valgesmarsjer før, eller? Jeg hører litt dårlig på et øre, så jeg... Nei, det første gang. Har det vært vrien å ha med å gjøre de siste dagene, liksom på grunn av spenning og sånne ting? La den hardt opp? Jeg har rest bort, jeg sa at den skulle få forberedt seg I ro og fred, så det vet jeg ikke så mye om. Jeg tror det har gått veldig bra. Du bekymret for det da? Nei, ikke det helt. Dette går bra. Hvordan går det med nervelaget? Det går veldig bra. Nå smører jeg for kjæresten min her. Så da må vi ha på et sånt lite nervelag på slutten her. Men I dag kan ikke regne med å ha noen gode ski hele veien. Du må bare slå deg til ro med at det nytter ikke å ha gode ski hele veien. Og vi hører på det. Ja, det liksom min erfaring da, når jeg sånn fører, så kan du ikke ha optimalt fører. Stoler du på kjæresten din, eller? Ikke helt. Hvor lenge har du gått på ski? Jeg har gått aktivt på ski siden jeg var 12 år. Og det jo da noen år siden. Hvorfor går du valgesmarsjen? Fordi at vi må ha noen utfordringer I livet. Og å gå 6,5 mil for oss en stor ekspedisjon. Skal vi se om vi greier det. Det derfor vi gjør det. Vi veldig glad I å gå på ski. Så dette her skal vi prøve å gjennomføre. Det vel tredje gang vi gjør det. Det femte gangen I år. Ja, hvor vi går. Jo, det det. 2011 startet jeg. Jostein Hetland. Ja. Espen Isaksen. Gullski tatt fram, gutter. Hva planen for I dag? Planen å gå knalltøft ut og øke sånn for vangsjøen og inn. Planen nå. Hvor mye koster det du har under skia dine, og hvor lang tid har du brukt å få det I den standen det Nei, det var gliding hjemme I Boden på Østland I går, og så var det litt lett med fiolett på nå på morgenen, så... Litt mer spennende på hva Justan har gjort, eller ikke gjort. Hva har du fått andre til å gjøre? Ja, hvis du spør Viljar på Intersport, så vet han hva jeg har gjort. Bjørn, har du gått valgesmarsjen før? Nei, jeg har ikke. Jeg har hatt lyst to år før, men det har aldri passet han. Hva mål I dag? Danebu, han kom I mål. En fin tur over fjellet. Hva har du spurt med? Vi har spurt noe nytt I dag. Vi går på noen nye ski med en skinnfelle under. Så det blir også en spennende opplevelse, hvor det går. God tur. Ja, takk for det. Liv Heierdal Jansson, Grete Månum og Petra Nordby. Start nummer 629, 630 og 631. Hvor langt har dere tenkt å gå I dag? Ja, vi går så lenge det lyst. Vi skal til Danebu. Helt til Danebu. Hvor mange mil har du beina før start? Det var et veldig godt spørsmål. Under 10 mil I hvert fall. Hvis vi tenker på oppkjøringen før løpet I dag. Men vi har gått mange ganger før, så vi optimister. Hva har du smørt med? Jeg har foreløpig bare smørt med 45, var det ikke jeg? Vi 45. Og skal legge på litt ekstra av det nå på toppen. Ha god tur, jenter. Takk skal du ha. Tusen takk. Tusen takk. Start nummer 386, Arve Nygaard. Hvor mange mil har du beina før start? 90 mil. Planen til da
jeg kommer igjennom. Har du gått før? Har ikke gått enda før, nei. Blir det noe lengre løp utover vinteren, eller? Nei, dette blir det siste. Ha god tur. Takk for det. Espen, har du kontroll på deg selv? Meg selv har jeg kontroll på, men ski er verre. Så det er vanskelig å vite hva man skal smøre med i dag, men det er det spennende. Så. Har du mange mil i beina før start? Ja, jeg har noen. Har den 40 mil kanskje tidlig i sesongen. Så ja, 30-40 mil. Men kunne hatt mer. Så det blir sikkert en fin tur. Har du gått Valdresmarsjen før? Ja, gått en par ganger tidligere. Mm. God tur. Takk for det. Johannes fra Tromsø, hva har du spurt meg da? Har fått litt smørehjelp i dag, så jeg skal ikke si at jeg vet det 110%. Hva er det du har i beina før du begynner å starte her? Nei, vanskelig å si. Nei, jeg er veldig spent på føre, det må jeg si. Men tror jeg skal klare det, altså. Håper det. Lykke til. Takk, takk. Asker Skiklubb er tungt representert, Magne. Ja, det er vi. Vi er tre stykker i hvert fall som går sammen med meg da, i dag. Og vi har gått her nå i mange år, så vi gleder oss, selv om jeg tror kanskje føret blir tøft i år. Hva er utfordringen med Valdresmarsjen? Nei, det er et fint løp. Det er en fantastisk fin trasé. Morsomt løp å gå. Og det er et flott arrangement. Så det er veldig viktig. Hvor skal dere gå fra? Vangsjø. Har du gått Valdresmarsjen før? Ja, mange ganger. Han har. Jeg har gått den et par ganger før. Jeg vet ikke da. Hva har du da smørt med? Jeg har smørt med VR70. Har du med noe i sekken, eller? Ja, har med masse greier. Har med tata pappa. Hva er det du har i sekken din? Halve skiboksen. Mye myk smørning. Hvorfor går du Valdresmarsjen? Jo, jeg fikk lyst. Hadde en god dag. Og, ja. Tre, to, en, go! God tur alle sammen!